Riktig. Vi kontrollerer deretter om svar og produkt er likt. Jeg likte ikke helt det der, for at jeg synes jo... Jeg skulle bare lagt inn en pause der. Så. Vis tekst. Okay. Ja, men vi kan gjøre det sånn som de har bestemt. Sett svar til det. Hvis svar er lik produkt, sant? Hvis du har rett, så kommer smilefjeset. Og hvis du har feil, så skal det sure fjeset komme opp. Og da bruker man vis ikonblokka til det. Så vi må ta opp fra mørkegrønn her, på logikk. Hvis ellers, den der, ikke den øverste. Ta bare hvis ellers og sleng den inn her. Litt lenger ned. Hvis, og da må vi på matematikk igjen. Er lik, nei, den er kanskje på logikk. Der ja, den der. Hvis svaret er lik produktet, så er det jo rett det her. Svar er lik produkt, så er det her rett. Og det her vis ikon, det finner du vel under bilder her. Jeg er ikke helt sikker. Jo, ikonbildet, så. Vi må se hvordan det var de satt den sammen. Vis ikon. Jaha, den er en blå sak, da er det helt her oppe, vis ikon, her. Så er det smilefjes, kommer de opp her, ja, kommer alle ikonene opp, og der har du smilefjeset oppe til høyre. Kopier den der, og så i stedet velger det sure fjeset som er en ned der. Ok. Sånn, skal vi stoppe den her og så starte på nytt. Vi rister den her. 3 ganger 0 er lik. Den var, synes jeg var ganske enkel. Vi skal ikke trykke på nå, vi må trykke på B, A pluss B. Det er riktig. Altså 0. Kan vi få opp en til? Riste. Klem stadig vekk og riste kortet. 4 ganger 1. Nei, ganger 10. Det blir jo 40, så da må trykke 1, 2, 3, 4 gang der. Og ingen gang der. Og så skal vi trykke på A pluss B. Oi, for feil. Så her går det an å gjøre feil. Prøve på nytt, shake it, 2 ganger 4. Det blir jo 8, så du skal trykke 8 ganger her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Svar avgitt. Nei, det er feil. Jeg skjønner ikke, ja, nå skjønner jeg det. Det som har skjedd her, det er jo at de variablene ikke blir nullstilt. Så derfor virker ikke programmet når du kjører det flere ganger etter hverandre. Det kan jeg jo prøve å rette opp, men ikke i denne videoen. Får vi se på etterpå.